til Coop Norge SA sitt hovedkontor på 13 000 kvadratmeter her på Grorud. Vi er omtrent 750 medarbeidere som jobber på disse kontorene daglig. Og i dag skal du få bli med på en liten titt for å se hvordan vi har det her på lokalet vårt. Her kan du ta dagens første kaffekopp før du går inn i resten av lokalet. Hallo! I kaffebaren vår så har vi fantastiske frokosttilbud med dagsfersk grøt hver morgen. I tillegg så har vi diverse søtsaker som vi kan nyte i løpet av dagen. På kontoret har vi også vår egen helautomatiserte butikk, og vi bruker så klart CoPay når vi skal betale. I Coop ønsker vi også å tilrettelegge for god fysisk helse. Derfor har vi blant annet flere bedriftsidrettslag som det går an å melde seg på, i tillegg til at vi har mulighet for både egen trening og gruppetrening. Gjennom hele arbeidsdagen har vi tilgang til gratis kaffe og te, i tillegg til frukt og grønt. I restauranten vår så har vi alltid variert måltid med både varmmat, kaldmat og vegetarmat, som er hjemmelaget med sesongbaserte ferskvarer. I henhold til vår policy om bærekraftig kantinedrift, så henter vi våre matvarer fra returlagret på Selåg. I tillegg så har vi tilbud om redd en rett etter kantinas stengetid for å unngå matsvinn. Nå skal vi få høre litt om hva noen av våre medarbeidere syns om å jobbe i Coop Norge SA. Det beste med å jobbe i Coop er de fantastiske kollegaene. Det er et helt sinnssykt engasjement i gruppa. Og utrolig bra utviklingsmuligheter. Jeg har fått tidlig veldig mye tillit og ansvar. Jeg har fått prøve meg på utrolig mye spennende forskjellige prosjekter. Og det er nye utfordringer hele tiden. Det er samholdet. Alt et sted å trives. Jeg gleder meg hver dag til å komme på jobb. Folket og kantinetilbudet vårt. Det beste med å jobbe i Coop er å se alle de små og store tannhjulene som skal til for å få mat ut på bordet til det norske folk. Alle menneskene, alle kollegaene som hver dag står på for å gjøre en forskjell for kundene og medeierne våre. Mangfoldet, latteren sitter løst, og alle ser hverandre for menneskene de er. Og med det ønsker jeg å takke for at du har blitt med på omvisning på kontoret vårt på Grorud. Og så ønsker jeg deg en fin dag videre.